Hei, jeg heter Elisabeth, og jeg er en tech-konsulent som jobber for det norske markedet. Jeg spesialiserer meg i å finne dyktige tech-talenter. Jeg er opprinnelig fra Norge, men jeg har bodd i England i over flere år, og jeg har også studert en grad i HR og ledelse, og dette er noe som jeg tror hjelper meg i min nåværende rolle. Hva jeg liker med denne rollen er at jeg har mulighet til å hjelpe dyktige fagfolk med å finne deres karrieremuligheter, og jeg liker også å være med på å vokse og utvide selskaper. Så jeg jobber for Eurobased People, og vi spesialiserer oss i å finne dyktige tech-talenter. Våres verdier er også å opprettholde langvarige forhold både med kandidater og klienter. Tusen takk for at du så på denne videoen, og ikke nøl med å ta kontakt. Telefonnummeret mitt finner dere i denne brosjyren. Jeg ser frem til å høre fra deg.